Vi står her med Martin Stensby, hovedtrener for U17-laget til Lillestrøm Startfighters. Martin, I dag har du spilt bortekamp I Sandnes. Gikk ikke helt veien, tapte 58-16. Hva tenker du om kampen og hva tenker du om laget ditt? Det har vært en lang og hard kamp. Vi kom jo hit med 13 spillere. Vi hadde to skader rett fra halftime. De merket vi veldig godt, som gjorde at vi måtte endre en del. Det blir jo litt som det når du har få spillere. Alle må spille begge veier, men jeg synes alltid alt har gjort en fantastisk bra kamp. Ja, nå har du fri uke den uka som kommer. Hva tenker du om det? Det skal bli godt. Ja. Vi nødt til å få godt opp spillemassen vår, godt opp playbooks og sørge for at det vi mangler sitter nå ordentlig fram mot neste kamp. Som Åsane I Åsane, så da blir det en ny lang bortetur. Hva tenker du om serien så langt, det du har sett av de forskjellige lagene? Kvaliteten stor forskjell, eller hva tenker du om det? Det veldig opp og ned. Nå fikk ikke jeg vært med I Tønsberg, så jeg vet ikke hvordan de var I år. Ja. Jeg har fått sett noe på kampen, men ikke alt. Første kampen vår mot Kristiansand, det ble også en liten oppvekker for mange. Det flere av dem som ikke har spilt U17 før, og fant ut av hvilket nivå dette egentlig Men sånn som I dag, så har vi folk som har vokst veldig mye bare på kampen I dag. Bare det, jeg synes jeg bra. Vi må ta med oss det som positivt, og jobbe med det som negativt. Coach, takk for intervjuet, og lykke til videre.